friends. Just now, we are in the city of Zderot, and let's summarize the results of 3 months of war for the residents of this city. Since Zderot, a city only 3 kilometers away from the border with Gaza, was founded in 1951, there was never an evacuation like this before. When about 80% of the population left the city 3 months ago, and until now, they have not been able to return. Now, residents of Zderot are refugees in their own country after the terrible events that happened here on October 7th, when terrorists of Hamas attacked the city and killed everyone in their way, men, women, old people, even children. Now the evacuation will last 2 additional months, as the mayor of Zderot, Alon Davidi, is demanding, which means the residents will not be able to live in their homes for at least 5 months. Schools and kindergartens are closed because of the high risk of the rocket attacks. And Zderot looks more like a big military base with many soldiers and military vehicles because this is the closest city to the Gaza border. Most stores are shut and only some of the supermarkets are open. Small businesses are suffering, and our city is still covered in election posters. The city hall election were shifted to January 31, but now again there is no election date for Zderot. Sapir College is also closed. The parking lot, which used to be always full, is now empty. There are no students here. Many of them were also called up as reservists to protect our country after the terrible action of Hamas terrorists on that Black Saturday. Sapir College is a big university for Zderot, in which 8,000 students from all over the country study. They used to live in the city of Zderot and in the kibbutzim in Gaza envelope, like in kibbutz Kfar Aza, where a lot of Sapir students were brutally murdered and taken hostages by Hamas. Please pray for Israel. It is the time for the believers to unite in the prayer, for peace to return to the promised land, for the terrorist structure in Gaza to be destroyed and the Israeli hostages to be back home alive soon. This war will finish and we can live safely in our land, and Arabs in Gaza will have a new hope without Hamas dictatorship. Shalom from Zderot, Israel. Shalom Norge og shalom Israel. Halleluja. Ære være Jesus Kristus, som er Abraham, Isak og Jakobs Gud. Han er Israels vokter, og han er vår sjels vokter. Jesus Kristus, da han ble korsfestet for våre synder, så ble han korsfestet med hendene ut slik. Og han ga sitt liv for oss. Det var fullbrakt på Golgatas kors, da Jesus ropte ut, det er fullbrakt. Og han døde med åpne armer ut mot verden. Jesus, han har åpne armer mot alle som kommer til han på korset. Jesus, han er rede til å ta imot dine synder, fordi at han har sonet for dine synder på korset. Jesus, han har åpne armer ut mot hver en synder som kommer til Jesus Kristus og bekjenner sine synder. Og Jesus, han har så stor kjærlighet for deg at han valgte å gå ned fra tronsalen og gå ned på jorden, la seg bli født som menneske her på jorda for å ta på seg menneskets synd. Og det står i Romerbrevet i kapittel 13 og vers 8. Bli ikke noen skyldig uten det å elske hverandre. For den som elsker sin neste har oppfylt loven. Jesus Kristus, han oppfylte loven.
Han kom med en ny lov som han har plantet i våre hjerter, og det er kjærlighetsloven. Du skal elske Gud av hele ditt hjerte og all din forstand. Du skal elske din neste som deg selv. Og hele loven og profetene hviler på Jesus Kristus. Halleluja. Når du tar imot Jesus Kristus i ditt hjerte, du kommer til Jesus og bekjenner at du er en synder, og du ønsker å leve ditt liv for Jesus Kristus, da kommer Jesus på innsida av deg. Himmelriket kommer på innsida av deg, og den hellige ånd tar bolig i deg, og du blir født på ny. Du blir en ny skapning i Kristus Jesus, og du blir ikledd i Jesus Kristus. Og det står i vers 11 i Romerbrevet 13. Dette må dere gjøre da dere kjenner tiden, for nå er det på tide å våkne opp fra søvnen. Vår frelse er nærmere nå enn da vi kom til troen. Natten er snart forbi, og dagen er nær. La oss derfor legge av mørkets gjerninger og ikle oss lysets våpen. Halleluja. Du går over fra død til liv når du tar imot Jesus. Du går over fra mørke til lys i Jesus Kristus. Og i Jesus Kristus så får du en salvelse som varer med deg på veien til himmelen. Men denne salvelsen, den trenger også et påfyll. Slik at det kan være noen ganger at man havner i et rutineliv med Jesus. At alt blir sånn automatikk, og så glemmer man på en måte av, og så blir man en Martha i stedet for en Maria. Men det er veldig viktig at vi er en Maria som kan sitte ved Jesu føtter og bli opplært av vår mester og herre, Jesus Kristus. Han er vår rabuni. Det er han som vi kaller for lærer. Jesus, han er veien, sannheten og livet. Og ingen kommer til Faderen, ingen kommer til himmelen uten å gå gjennom Jesus Kristus. Da Jesus ble korsfestet for dine synder, så revna forhenget i tempelet fra øverst til nederst. Himmelporten ble åpnet for at du skulle få komme inn til hvile i himmelen etter at dette livet her på jorden er over. Jesus, han elsker deg. Jesus har så stor kjærlighet for deg at han har gitt sitt liv for deg. Tenk det, at han har gitt sitt liv for deg for at du ikke skal gå fortapt, men at du skal få evig liv i himmelens rike. Jesus, han har gitt oss frihetens lov. Jesus Kristus er ingen religion. Jesus, han er ingen religiøs skikkelse. Men når du tar imot Jesus Kristus, så blir du en ny skapning. Og i Jesus Kristus så er du med å vandre i en oppfylt lov. Det er ikke en lov som er skrevet på steintavler slik som Moses og hebreerne hadde. Men det er en ny lov skrevet i ditt hjerte. Og den som bringer dette ut av ditt hjerte er Guds hellige ånd. Men du må være som Maria, du må sitte med Jesu føtter, du må innta Guds ord daglig, ete, spise Guds ord. Og Gud, han vil bruke deg. Jesus, han er lyset, han er verdens lys. Og i det du tar imot Jesus, så blir det den oljen, salveoljen som Herren har gitt deg. Den setter Herren, han setter en flamme inn der. Og da er oljelampen din tent, og du blir satt i brand for Jesus. Og ingenting er herligere enn å skikkelig brenne for Jesus. Halleluja. Og da blir vi sånn som jeg. Jeg kan huske det at folk sa til meg at Morten, du er radikal. Så sa de at jeg er ikke bare radikal, jeg er fundamentalist. For Jesus er mitt fundament. Så jeg var skikkelig satt i brann. Og jeg er enda i brann for Jesus. Halleluja. Det er fordi at
Bibelen, det er frokosten min, det er middagen min, og det er kveldsmåltidet mitt. Men ikke bare det. Bibelen er oksygenet som jeg trenger for å leve her på jorda. For jeg kan ikke leve her på jorda uten Jesus. Jeg skjønner ikke hvordan jeg har greid å leve mitt liv uten Jesus i alle de årene jeg har levd som ukristen i denne verden. Men desto mer skinner Jesus i meg. For Jesus sier at den som har fått mye tilgitt, han elsker mer. Og jeg må si at jeg har gjort mye som heldigvis ligger under Jesu blod. Og Jesus, han har det i glemselens hav. Så når Gud Faderen ser på meg, så ser han Jesus Kristus i meg. Jeg har flyttet inn i Jesus Kristus. Jeg er blitt ikledd rettferdighetens brynje. Og Jesus, han har et eget åpenbaringsevangelie i Johannes åpenbaring. Og der står det om menigheten i Efesos i kapittel 2 og vers 2 og litt nedover. Og der var det en menighet i Efesos som hadde den første generasjonen i Efesos. Den var brennende kristen. De plantet menigheten der, og det var en stor vekkelse. Men andre generasjon, de havna sannsynligvis inn i et rutineliv, hvor de glemte av denne kjærligheten. Og derfor var det at Herren måtte komme til dem og så si det at «Men en ting har jeg imot deg. Du har forlatt din første kjærlighet.» Og der kommer kjærlighetsloven inn, som Jakobs brev også taler om. At en tro uten gjerning er en død tro. Men Jesus, han, det er han som setter oss i brann. Men Jesus, han vil ha ditt hjerte, han vil ha din vilje. Og da er det opp til deg at du bare kommer inn til Jesus, at du søker han. Og vi er nærmere himmelriket nå enn da vi kom til tro. Så vær ved godt mot du som er frelst. Herren har tent din lampe, men det er opp til deg at den blir påfylt av olje på lampen. Så Herren velsigne deg, og Herren bevare deg. I Jesu Kristi navn. Amen. Shalom, dear friends. Last week, the team of City of Life Ministries got out to City of Netivot, this one of the pre-border cities in the Gaza envelope. We served for many years, and here is also big social department, especially elderly people, Holocaust survivors, many of them with disability to walk, and we figure out that people, they need the walkers, and we did the partial of quality stuff and bring last week. And this project is a big opportunity to bring hope to these people, to talk with them, to bring real compassion by the hands of believers, and to show them love of God through this action. Only God knows how long they will be with us on this land. So we want to use this time to bring real love and reach out them. So thank you so much for staying with us, the City of Life Ministry, and making us able to reach out to those people supporting us, prayer for us, and prayer for Israel. So God bless you. Shalom. Vi hørte Pastor Mikael i menigheten City of Life i Sidrott, og dette er jo finalekveld, dere, som vi gleder oss til og har gledet oss til. Og det er enormt å se den store givergleden for det arbeidet som Pastor Mikael og menigheten der står i. Men med meg som første gjest her i studio, så har jeg Maria Fulardtrykk. Marta. Unnskyld! Marta! Dere skjønner, da var jeg så opptatt av å si etternavnet hennes riktig, så ble fornavnet ditt noe helt annet. Marta. Marta heter jeg. Yes. Det er jo bra med Marta også. Det er det. Vi snakket om det nettopp. Det er viktig å være begge, både Marta og Maria. Ja. Men Marta, det er første gangen du er her på Televisjon Norge. Takk for invitasjonen. Det er en ære og velsignelse. Det samme for oss, og du er ungdomsarbeider, ungdomsleder i Sentermenigheten i Asker. Der, ja. Du bor i Drammen? Det gjør jeg. Du studerer der? Jeg studerer i Drammen. Jeg studerer økonomi og ledelse. Ja. Og så, ellers bruker jeg jo tiden i kirken. Ja.
Du har gått 2 år på Livets Ord i Uppsala. Det har jeg. Det har vært livsforvandlende og virkelig en glede, en ære. Mye har skjedd. Ble kjent med Herren, ble kjent med mange flotte mennesker. Ja. Og utrolig velsignet av det. Og derfor er heller ikke Israel fremmed for deg? Absolutt ikke. Nei. Der snakker vi åpent og høyt om Israel og hvor viktig det er. Ja. Og da er det jo fint å kunne være med på en slik kveld som dette da, Martha. Virkelig. Ja. Virkelig. Nå er det viktig også å snakke om det og stå opp for det, så ja. Absolutt. Men vi må jo få vite litt mer om hvem du er, og du har vokst opp i Polen. Det har jeg. Yes, og ja. Hvor lenge har du bodd i Norge og Sverige da? Ja, altså jeg har oppvokst i Polen, født der, bodde der første 14 år av livet mitt. Og så flyttet vi til Norge på bursdagen min, 14 års bursdagen min. Oi! Den var jeg ikke så glad for. Jeg var veldig ikke... jeg ville egentlig ikke flytte til Norge i det hele tatt. Det var en stor krig hjemme om det. Ja. Men så gjorde jeg det til slutt, så begynte jeg å trives veldig godt. Men det var noen år der med litt krig, kanskje, og litt misfornøyd. Men det ble bra. Så ble jeg frelst, så dro jeg til Uppsala, bodde der i 2 år. Og nå bor jeg her, som veldig kort om meg. Ja, for det var i Norge du ble frelst. Yes. Mens du var her. Ja. For du har en sterk katolsk bakgrunn fra Polen. Ja, i Polen så er vi jo katolske i på en måte kulturen, og det er jo en del av hvem vi er på en måte. Ja. Og så kom vi her, hvor kirken var kanskje ikke like sterk i livet vårt lenger, fordi man ble på en måte tatt litt ut av det miljøet. Ja. Og i tillegg, så siden man var ungdom og ganske misfornøyd med mamma, så var man i litt sånn ungdomsopprør, kan man si. Ja. Så jeg bare flyttet ut av huset ganske fort når jeg var 16 år, flyttet til Fredrikstad, hvor Gud hadde bedre planer enn det jeg hadde, og så satt han en kristen jente i min klasse på videregående. Vi var ikke så gode venner i starten, men så ble vi gode venner etter hvert. Ja. Og hun alltid snakket til meg om hvor flott Jesus er, og hvor mye jeg behøver han, men det ville ikke jeg høre noen ting om. Absolutt ikke. Nei. Så jeg bare fortsatt med fest og gutter, og hva annet ungdommer gjør. Ja. Og så til slutt, etter videregående, da korona kom siste året, når jeg var på videregående, litt takk Gud for det, fordi det var ganske mye angst og litt sånn tøff periode. Så det at vi slapp eksamener, at skole ble ferdig, hjalp veldig mye. Så ja, dro hun på bibelskole. Jeg ble igjen, vi snakket en del om Gud fortsatt, fordi jeg snakket om hvor tøft jeg har det. Og hun mener at Gud er det eneste jeg behøver. Og til slutt ble jeg ganske lei av å høre at Gud skal hjelpe meg, liksom. Ja. Så jeg tenker, jeg går til Kilden selv, åpner opp bybarn og skal vise henne at hun har feil, og jeg tar det rett. Ja. Og det tok ikke lang tid, for Gud begynte å tale til meg faktisk, og åpenbare seg selv til meg i sitt ord, gjennom sitt ord. Tenk på det. Ja. For det var en prosess her også. En ting var Gud, men så var det det med Jesus. Ikke sant? Det var det. Jeg tenker, om det er noe som kan fortelle meg sannheten, om hvem virkelig Jesus er, for jeg har jo hørt noe om han kanskje i det jeg var barn. Man hadde kanskje en viss forståelse av hvem han er, og så sier hun noe til meg, men jeg trodde på en måte ikke så mye på hva folk sa til meg. Jeg var sånn, jeg må komme frem til ting selv, liksom. Så jeg er sånn, om noen kan fortelle meg så nærme sannheten som jeg kan komme, er nok Guds ord. Så jeg åpner opp bybarn, tenker Gamle Testamentet, og der starter man. For det Nye Testamentet, der har vi Jesus, der er det mye rart. Litt sånn, det stoler vi ikke på enda. Så jeg startet med Gamle Testamentet, og jeg faktisk fikk se Guds nåde. Det første jeg husker jeg la merke til var Guds nåde, og Guds godhet til Israels folke i det Gamle Testamentet. Ja. Og da, sakte men sikkert, begynte jeg også å skjønne at det må være noe med Jesus. Og da, etter hvert, når jeg kom meg også gjennom Nye Testamentet, jeg leste ikke i fond til hele, men jeg leste på en måte ganske mye her og der og sånt. Og så stilte jeg mange spørsmål også til min venninne etter hvert. Og der fikk jeg
til slutt være sånn, ok, Gud, liksom Jesus er Guds sønn som har død for mine synder. Ja. Og han har død så at jeg kan leve, og det er det jeg skrev i min notatbok 11. mars 2021. Så 3 år siden, og i dag sitter jeg her liksom. Så Gud er mektig. Så det er, du er ganske ny kristen da? Jeg er egentlig ganske en baby fortsatt, ja. Jeg tror, kan man si. Men det er en veldig ortodoks måte å tilnærme seg Jesus på. Bibelen da, og det at du begynte det gamle testamentet. Jeg vet. Ja. Men jeg er ganske sånn, jeg er litt sånn gammeldags kanskje av meg, men jeg er ganske sånn, jeg liker at ting skal bli gjort ordentlig og rett på en måte. Det er jo en ortodoks måte å gjøre det på, sikkert. Ja. Men så, jeg var sånn, følelser og opplevelser og alt sånt der, er liksom spes på person, liksom. Men jeg er sånn, hvis det er noe sånn ordentlig bevisst da, den, både det mest ordentlige bevisst jeg kan finne, er nok Guds ord, liksom Bibelen. Ja. Så jeg tenker, jeg bryr meg ikke om hva liksom, pastorer, prester, venner, noen sier, men hvem, hva liksom, selve ordet sier. Og det er slik det startet, og det er slik jeg har tenkt å fortsette fremover, at jeg står på Guds ord og på Bibelen. Ja, ja men så fint, Martha. Jeg skal holde meg til Martha, selv om Maria er jo fint navn det også, men... Vi trenger både Maria og Martha. Det gjør vi. Det gjør vi. Og det tror jeg er viktig å lære seg å være begge. Det går an å være begge? Det går an. Ja. Jeg prøver i hvert fall. Ja. Du blir med selvfølgelig videre. Jeg tror vi tar en tur innom til Svein og Miriam, ja. Og hører hvordan det går. Yes. Det var Sissi og Cecilie Kringlebotten. I show the light. Og her sitter jeg med Martha Fulacik. Vokst opp i Polen, men bodd nå etter hvert en del år her i Norge, men også i Sverige. Og Martha, nå må du fortelle litt om hvem som var med og hjalp deg til Jesus. Ikke sant? Ja. Det er det man skjønner veldig fort, at det er faktisk vi på en måte mennesker som bidrar til at vi andre får kjenne Jesus, og det er virkelig det jeg har opplevd. Ja. Jeg tror det skal vises en bilde av mine to gode veninner, ja, som har vist meg veien til Herren. Ja. Det er de to laveste, om man kan si det. Ja. De har vært virkelig en velsignelse og stått med meg nå i, vet ikke, litt over 6 år. Vi har blitt kjent, og de, den siste tiden i det å oppnå Bybarn, de kriget i bønn for meg, det vet jeg. Og det gjorde de også før. De har bedt for meg veldig lenge før jeg åpnet Bybarn, og ber for meg fortsatt. Og virkelig har vist meg mye om Guds nåde, lært meg masse om at Gud er virkelig alt du behøver, og at han er den første, liksom, han behøver å ha den første plassen og den eneste plassen i ditt liv. Og, så det eneste budskapet jeg fikk høre noen gang, var at liksom, Gud er, Jesus er liksom, alt du behøver, og ingenting annet. Amen. Yes. Er det bilde, nytt bilde her? Nytt bilde, ja. Da har jeg også kjent, møtt noen flotte damer også på Bibelskolen, som jeg tror dere kan se på bildet nå. De også har stått med meg gjennom tøffe tider på Bibelskolen, og vi lærte meg masse om også Guds nåde og tilgivelse, og bare kjærligheten vi har mellom hverandre, og det å tjene hverandre masse. Og så tror jeg det er et bilde til av noen flotte gudsmenn der, som har lært meg. Det er sånn, man fikk høre fra lærerne hvordan er, liksom, hva vi tror på, men i dem fikk jeg se hvordan det ser ut, på en måte i praksis. Mm. De har lært meg, og liksom, hvordan er det å ha et hjerte for Guds ord, hvordan er det å prioritere Gud og bønn og lovsang til all tid. Mm. Utfordret meg masse, testet min tålmodighet masse. Og, men jeg har lært meg utrolig mye om Guds kjærlighet. Guds kjærlighet. Amen. Amen. Så har vi et her da. Ja, her har vi mine flotte ungdommer. Mine flotte, dyrebare ungdommer som jeg har nå æren av å tjene og lære kjenne, liksom, og hjelpe dem å lære kjenne Herren. Ja. Og det er en velsignelse, en utfordring, men absolutt en velsignelse. For vi har fått høre at du har vært en kristen i 3 år, cirka. Ja. Og i dag er du en ungdomsleder i Sentermenigheten i Asker. Det er jeg.
Og der står du hver fredag kveld, i hvert fall en del fredagskvelder, og forkynner Guds ord. Det gjør jeg. Etter 3 år. Ja, det første jeg har lært meg, jeg trodde jeg hadde ganske mye å si mens jeg gikk på bibelskolen. Jeg tenker jeg leser Bibelen, jeg snakker masse om Gud med mine venner, jeg kan preke hver fredag, det blir lett. Det jeg har skjønt veldig fort, at det er vanskelig å preke og ha noe å si hver fredag. Ja. Så det leder meg tilbake til Bibelen og tilbake til liksom bibelstudiet. Og også en utfordring av å liksom gjøre Guds ord til noe levende. Liksom. Altså, det er levende, men det, man må liksom lære dem å se også hvor dyrbart det er, og hvor mektig Guds ord er. Og det er det jeg håper å dele med dem, da, mitt hjerte for Guds ord, og lære dem hvor dyrbart ja. Det er. Du studerer jo ledelse og økonomi. Det gjør jeg. Og jeg synes det er veldig bra at du ved siden av å ha en tjeneste inn i kirken. Ja, den setter jeg også pris på. Ja, men tar en slik utdannelse. Jeg gjorde også det. Jeg tok landbruksteknisk utdannelse. Aha. Og visste, men kjente egentlig Guds kall ja. Til å tjene han. Kanskje på heltid også etter hvert. Men hvordan... hvordan er det da å stå i sentermenigheten og de stegene du nå har tatt? Hvor lenge har du vært der? Siden i høst? Siden i høst. Jeg har kommet inn i august. Det har vært jo litt tøft på en måte. Jeg har ikke vært ungdom i kirken selv på en måte. Jeg har absolutt ikke vært en del av det. Jeg har egentlig også prøvd å unngå litt sånn ungdomsmøter og ungdomsarbeid mens jeg var på bibelskolen. Som jeg angrer litt på nå, men det var alltid sånn, jeg synes ungdommene var kanskje litt vanskelige å jobbe med. Men så har Gud begynt å liksom virkelig jobbe i mitt hjerte noen måneder før jeg ble ferdig med bibelskolen og måtte ta avgjørelse av hva jeg gjør videre, og hvor jeg skal videre. Da visste jeg at jeg behøver å ha en bra kirke i nærheten, og jeg har vært på besøk i sentermenigheten et par ganger. Så da fikk jeg liksom kjenne til kirken, og bare Gud begynte å legge ungdommene på mitt hjerte. At her skal du være, her skal du tjene. Mm. Og nå gjør jeg det med en liten utfordring, men med absolutt glede og en absolutt ære ja. Å være der. På hvilken måte ble du kjent med sentermenigheten? Det er en kirken koblet med Livets ord i Uppsala, så vi var på besøk der. Ungdomskonferanse? Ja, ikke bare det, vi var der på troskonferanse, på bare besøk med bibelskole, liksom, elever for å styrke ungdommene. Så vi har vært der et par ganger før. Og da når tiden på en måte nærmet seg og bytte plass, så kjente jeg liksom at her tror jeg mitt hjem, liksom mitt neste hjem skal være. Ja. Så, ja. Og du sa jo også til meg at i og med at du nå studerer i 2 år i Drammen, så kjenner du at da er det godt å kunne ha, å roe seg også i sentermenigheten. Det er det. Tjenesten der. Yes. Så lenge de vil ha meg der, så vil jeg være der hvertfall, til jeg er ferdig med mine studier. Og så vi får se hvor Gud leder meg videre. Ja. Det blir spennende, det er alltid. Men Guds kall. Ja. Frelst kom til tro for 3 år siden. På bibelskole i Uppsala 2 av disse 3 årene. Ja. Men hvordan opplevde du Guds kall til å stå i det du gjør nå, da? Ja, det tror jeg er litt kanskje vanskelig spørsmål å svare på. Men jeg kjenner absolutt en, jeg vet ikke hva man kan kalle det, et kall, liksom, men til Guds ord. Liksom. Jeg synes Guds ord er underbar, mektig, vakkert, og jeg har liksom et hjerte at, og i min mening, alle kristne skal lese sin Bibel, liksom, lese og kjenne Bibelen sin, liksom. Og så har jeg virkelig, gjennom Bibelskolen, og gjennom de flotte gudsmenn som jeg har vist dere før, vist på bildene før, er liksom, de har lært meg også å se den herligheten i, når folk begynner å bli kjent med Jesus, når de på en måte får en sånn levende relasjon med Gud, og hvor de kan se frukten av det, og se den på en måte veksten og forandringen som skjer i en person. Og det tror jeg har liksom
gir meg virkelig liksom en sånn glede og en sånn håp, liksom. Ja. Så jeg vet ikke om jeg klarer å svare på et spørsmål om mitt kall i mitt, liksom, om kall i mitt liv. Men jeg har i hvert fall kalt til fellesskap med Jesus Kristus, først og fremst. Ja. Og alt annet bare faller under det, tenker jeg. Ja, ja, men det er så bra. Mm. Du blir med videre, men vi tar en tur innom callsenteret til Svein og Miriam. Ja, vi hørte et flott innslag, om det går an å si det på den måten, fra det arbeidet som pastor Mikael og City of Life står i. Og han har et brennende, varmt hjerte for jødene som bor i byen der, og som virkelig er hårdt prøvet. Men jeg sitter fortsatt med Marta Fulacik. Og Marta, du hadde jo 2 år på bibelskolen på Uppsala. Du må fortelle litt mer om den tiden der. Ja, altså det starta ganske tøft. Jeg ville løpe ut fra kirken liksom første dagen. Det var det. Mm. Det var veldig sant. Da innså jeg bare, hvor har jeg kommet, liksom? Det kjente jeg var veldig stort og skummelt, kanskje. Men så har Gud... men jeg var liksom sånn, jeg skal, på en måte, jeg tar det her seriøst, liksom. Mm. Så jeg har kommet fortsatt hver gang, hver dag, så, og var med liksom i timene og sånn der, men det var utrolig en stor kamp på innsiden, kan man si. Mm. Fordi det var kanskje mye liksom smerte og sorg og angst jeg hadde på innsiden av meg, mm. og da måtte jeg liksom lære meg å velge å gå til Gud hver gang liksom noe gjorde vondt. Og det var ikke en vane jeg hadde fra før, liksom. Men så det var noe man måtte lære seg. Ja, man måtte lære seg det da, å velge Gud i sørgen, i smerten, i håp og i glede, i liksom i alle, liksom, i alle situasjoner. Mm. Og da lærte jeg meg også at jeg virkelig kan ingenting om det her. Så jeg klarte ikke å be selv, for meg selv, liksom, så da hadde jeg mange venner som måtte be for meg, folk jeg ikke kjente engang. Jeg bare, nå må du be for meg, for jeg klarer ikke å holde ut dagen lenger. Nå må du be for meg. Ja. Så jeg lærte meg hvilken kraften i forbønn, og hvordan Guds ord, og liksom bare den kjærligheten vi har mellom hverandre, kan gi liv, kan liksom rense våre sjeler, kan styrke oss. Og hvordan når vi står sammen, så finnes det herlighet, og så finnes det håp. Ja. For det er jo en åndskamp å gå på en bibelskole. Det er det. Ja. Det er det. Det var en tøff kamp, liksom. Men ved Guds nåde har vi liksom... Vi har overlevd. Ja. Og vi har seiret. Og ja. Nå går jeg med Gud, og jeg gleder meg. Og jeg, liksom, jeg har fred i min sjel og glede i min sjel. Så det er jo et mirakel i seg selv, faktisk. Ja, men en ting er jo å sitte og ta imot undervisningen på bibelskolen i klasserommet på, i Uppsala, men dere har jo vært ute på feltet også. Ja, jeg har faktisk vært på ganske mange misjonsturer. Når jeg prøvde å regne ut, tror jeg det siste var kanskje 15 turer i løpet av disse 2 årene. Liksom. Det var en sånn helg eller en sånn lengre turer. Mm. Ja, kjempeutfordret, kan jeg si rett ut. Liksom, at jeg var bare, det var også en kamp liksom, å være der. Mm. Men jeg tror jeg også ble utrolig på en måte forelsket i å se Guds herlighet når han møter mennesker. Ja. Når man får... at jeg hadde bare også en unnskyldning bare å sitte med bybarn og sitte i mange møter. Og liksom også bare, men også, også tjene andre kirker og møte andre kirker og møte andre kristne. Det har vært kjempetøft i starten, men så ble det ganske på en måte lettere jo etter hvert. Og da, ja, men jeg har lært meg utrolig mye om Gud, og han har møtt meg også på hver tur. Mm. Forsørget på hver tur, og det var utrolig liksom kraftig, kan man si. Ja. Ja. Mm. Men 15 turer, men da har det vært både innland og utland, da? Det har vært både i Skandinavia, liksom, i Norge, Sverige, Europa. Jeg har også vært i India i 3 uker. Så jeg har vært faktisk litt omkring, og det er litt sykt å tenke på hvor Gud kan sende oss. Og hvor mange byer man rekker å besøke, hvor mange kirker man rekker å besøke, og
Men jeg tror det kuleste var at man hadde liksom sine venner med seg, så man fikk oppleve det sammen, og man fikk se også hva Gud gjør i dem liksom, på den turen. Ja. Det var utrolig kult. Men du er da ungdomsleder i Sentermenigheten Asker i dag, siden du kom dit i høst. Yes. Hvilke kobling har Sentermenigheten i Asker med Livets ord? Vi kan jo begynne der. Ja, jeg tror, hvis jeg er skjønt riktig, det er for noen få år siden de har blitt en del av Livets ord family. Ja. Og det er slik de er liksom koblet sammen. Så, ja, så det er sånn de er koblet sammen. Det er sånn jeg liksom ble kjent med dem, med kirken. Og nå er det liksom en glede vi skal nevne etterpå, at vi har også en konferanse som kommer snart. Så vi arrangerer det sammen med Livets ord. Og det er, ja, det er en glede for på en måte fortsatt bli koblet opp til Livets ord, opp til Uppsala på noe sett da. Ja, du er ikke ferdig med Uppsala på en måte. Nei, altså jeg kjenner meg på en måte ferdig med kanskje stedet at jeg må liksom flytte og gjøre noe annet, men i mitt hjerte så er jo Uppsala fortsatt ja. Her en stor del av mitt hjerte. Men vi kan legge ut den nettsiden om den konferansen du nettopp nevnte, ja. Nå vi. Ja, jeg tror vi har gjort klart en sånn plakat og sånn påmeldingsskjema tror jeg har sendt inn, så at man kan ja. Finne ut av det og koble på. Der så der tror jeg dere skal se. Ja. Den heter Resurrection, og vi skal, ja, vi skal forsyne kraften i oppstandelsen. Mm. Vi har liksom blitt inspirert, kan man si, av og kjenner at Gud har ledet oss til Filipperne 3:10, hvor det står, hvis jeg husker riktig nå, det å kjenne, at vi får kjenne Jesus og kraften i hans oppstandelse. Amen. Og det er det vi håper å forsyne til ungdommene, at de liksom virkelig lærer seg å kjenne Guds kraft, og lærer å kjenne han først og fremst. Det er min hjerteslengsel. Og denne konferansen er i perioden? Fra 9. til 12. mai. Ja. Så det er en helg. Vi får Livets ord kommer. Vi har invitert også flere menigheter fra Norge. Så det blir bare en stor familiesamling og en, tror jeg, ganske heftig og fylt av Guds nærvær og Guds ord helg. Så alle er hjertelig, hjertelig velkommen. Ja, alle som følger sendingen i kveld. Ja, eller i hvert fall ungdommene, først og fremst. Det er ungdomskonferanse. Men ja. Om du kjenner deg fortsatt unge sjela, så er du velkommen. Absolutt. Ja, nå har vi noen bilder fra konferansen i fjor. Er, da. Ja, det er fra i fjor. Ja. Ikke sant? Da ser man det var ungdommer som holder på her. Ja. Og hvor mange var samlet da? Det er jeg faktisk, det er jeg usikker på. Ja, cirka 200. Ikke sant? Det var det. Det var det. Det er bra du har informasjon på det. Ja, det har noe på øret her. Ja. Det var en som har vært der og var der og filmet i fjor. Ikke sant? Hvor, som var ansvar for regi i kveld. Super. Men hva kan de forvente, de som kommer nå da, til konferansen? Altså, jeg forventer bare Guds kraft, og Guds ord skal bli forsynt, og han skal være opphøyet, og lovsangen skal stige opp til himmelen. Og min, i hvert fall personlig bønn for det her, er at ungdommene skal møte Gud. Ja. Skal møte Gud, skal bare møte Gud. Og det skal forandre deres liv, liksom. Det er min bønn og mitt ønske, og jeg tror det er det jeg liksom, og kirken og Livets ord og sammen, vi kan stå for det, at vi håper at ungdommene møter Gud, lærer å kjenne han og lærer å kjenne kraften i hans oppstandelse. Ja. Rett og slett. Ja. Så bare kom, bli kjent med mange flotte folk, og bare lære å kjenne Herren. Ja, så flott. Mens jeg enda har deg i sofaen da, har du noe som du fortsatt vil formidle til de som følger sendingen i kveld, Martha? Ja, altså det eneste jeg ofte har å si, bare lær å kjenne Herren. Åpne opp din Bibel, spander tid med Gud. Jeg mener at man skal gjøre det, liksom det første man gjør på morgenen, er å bare sette seg ned og tilbringe tid med Gud. Ja. Det synes jeg er livsviktig, livsforvandlende, og absolutt nesten nødvendig, vil jeg si, om du mener at du er kristen og Jesu disippel. Da vil jeg nesten tro at han selv sier at da må du være i ordet. Amen. Så det er min oppfordring til alle sammen.
Om du ikke har lest din bibel på en stund, åpne den i kveld. Åpne den i kveld. Amen. Og fortsett åpne den for resten av dine dager. Amen. Amen. Martha Fulacik, yes, takk for at du ville komme hit til studio direkte. Takk for at du var her. I Mjøndalen i kveld. Gud velsigne deg i tjenesten som ungdomsleder, arbeider, Sentermenigheten Asker. Og dere har ungdomsmøte på fredager. Ja, fredager klokka 7. Og det er alle som bor i... I nærheten av velkommen. Vi har faktisk noen ungdommer fra Mjøndalen som kommer hele veien til Asker. Ja. For å være hos oss. Og det er varmer opp hjertet. Ja, så fint altså. Mm-hmm. Og da... Og jeg ønsker deg også Guds velsignelse med studiene her i Drammen. Og Herren leder deg. Og velkommen tilbake til studio direkte her i Mjøndalen. Tusen takk. Gud velsigne. Så skal det bli spennende å følge deg. Og det blir jo spennende med ungdomskonferansen i mai også. Det blir det. Det blir utrolig spennende. Takk for at du ville komme. Takk for at jeg ble invitert. Hyggelig. Det samme. Men da setter vi igjen over til Svein og Miriam på Kålsenteret, for hva skjer med denne finale kvelden for Israel? Herlig sang her fra Israel, Jerusalem. Og her sitter jeg med to stykker som også er veldig glad i Israel. Og det er Morten Juhl og Kirsti Skren, velkommen til studio direkte i kveld. Takk for det. Takk. Og det er ikke den første kveld, eller første gangen dere er her. Jo, i Mjøndalen er det første gangen. Men dere har vært i studio når vi var på Gullskogen. Ja, det har vi. Ja. Vi har vært på en par anledninger. Ja, og så har vi hatt sånne videosamtaler da. Ja. For dere er pastorpar i Ebenezer, Fri Evangelisk Forsamling i Tromsdalen. Yes. Og hvor lenge har dere stått som pastorpar der? Vi har faktisk vært der siden 2014. Hå, 10 år i år. Så årene går. 2014. Ja. 10-årsjubileum i år. Oi, gratulerer. Ja, takk, takk. Halleluja. Ære være Jesus. Amen. Men Kirsti, jeg ringte deg for litt tid tilbake ved tanke på at dere skulle hit i kveld. Og da hadde du nettopp kommet til din mor, Kjellaug. Ja. Og du fortalte at hun nettopp hadde opplevd at hennes mann, din far, ble forfremmet til herligheten. Ja. Og Kjellaug, vi tror du følger oss i kveld. Gud velsigne deg, Herren styrke deg. Og jeg hilste jo Kjellaug Kirsti med det bibelord, vet du. Han er enker og faderløses forsvarer. Så han er hos deg nå. Om ikke du har Kirsti hos deg nå, så er Herren der, og det er egentlig bedre. Ja. Forstår meg rett da. Ja, ja. Amen. Ja. Men nå har vi finalekveld for dette spesielle hjelpearbeid som menigheten her på Sidrott står i. Morten Juhl, hva vil du si om det? Jeg sier at halleluja, ære være Jesus. Jeg håper virkelig at, at folk er med og sår inn noe til et folk som virkelig trenger verdens støtte nå. Og slik som nå, det står i skriften at Jerusalem skal være en tomleskål, står det. Og vi vet at veldig mye blir til å gå imot Israel. Men vi har en Gud som ikke slumrer og ikke sover. Amen. Han er med Israel, og når han er med Israel, så er vi også med Israel. Og vi vet at det kommer til å bli bra. Og det kommer til å bli en stor velsignelse gitt i gave fra Visjon Norge-familien. Amen. Yes. Og Kirsti, vi har jo noen bilder fra lokalet dere så, og det er veldig synlig når vi er innenfor, hvis vi får se noen bilder der, at dere virkelig, har ikke det, nei, står for Israel. Ja, menigheten Ebenezer, vi står for Israel, og vi har heist flagg for dem, så og på, når vi har bønnemøtene, så er det alltid Israel vi ber for, og ellers også, så Israel, det må vi stå med.
For det er dem som på en mange måter ga oss evangeliet, Morten. Ja, det er sant det. Ja. De har vært med og også, og brakt Torahen, boken, i flere tusen år, helt opp til vår tid. Og tenk at de har gått igjennom for å bringe budskapet som vi har fått til Norge. Mm. De har brakt det gjennom flere tusen år, gjennom mye møye og strev. Mm. Og så får vi det på en måte så gratis i hendene. Så det er, vi har virkelig mye sånn sett å takke Guds folk for, og, og det er veldig viktig at vi kommer tilbake og velsigner dem. Det er kjempeviktig at vi står med Israel og står med jødene og, og forkynner evangeliet til dem også. Ja, og det, det er jo slik, og det tenker kanskje ikke folk så veldig mye på, men når Paulus og de andre apostlene, etter at Jesus hadde forlatt dem, planta menigheter rundt omkring, store områder i den daværende verden, som vi sier, så var han blant annet i Efesus. Der fikk jeg lov å være for 3 uker siden. Ja, herlig. Halleluja. Og tenk, Paulus var i Efesus, i synagogen der, i 3 måneder. Og de første kristne menighetene, det var jo i hovedsak jøder. Men så kom det også grekere og hedninger. Men det var et veldig stort innslag av jøder i den første kristne menighet. Ja, det var det. Ja. Heldigvis. Men tilbake til tjenesten dere står i, Morten og Kirsti. Hvor skal vi begynne? Hvordan kom du til tro da, Morten? Ja, det er jo et stort mirakel, et under. Jeg må jo si at jeg tror jo jeg er den, kanskje den eneste i hele min slekt som faktisk har tatt imot Jesus. Og så, etter det her med babydåp og, og konfirmasjon som er så vranglære. Og det er bare et under at, at jeg sånn sett fikk tak i Jesus. For Jesus var ikke noe vi kjente til, egentlig. Så lenge du var babydøpt og konfirmert, så var liksom alt i orden. Og, men jeg hadde jo 2 nærdødende opplevelser, kan man si. Hvor jeg drukna, og en dykker fra Tromsø kystvakta, han redde meg på 10 meters dyp. Oi. Ja. Og jeg fikk en nærdødende opplevelse der som jeg aldri glemmer. Og etter det så hadde jeg 10 år senere så overlevde en ulmebrann i et hus hvor Bibelen fløy av seg selv gjennom stua og, vekte meg opp. Og 3 dager senere så kom da en engel gående gjennom stua. Så det altså jeg kan ikke forklare det annerledes. Men slik var det, og hadde ikke det skjedd, så hadde jeg nok aldri møtt Jesus. Utifra slekters og slekters gang, så var det det her med babydåp da. Men nå har jeg, etter at jeg tok imot Jesus, så ble jeg en pådriver til å fortelle hvor viktig det er at Romerne 10, vers 9, at for dersom hvis du ved din munn, ikke dine foreldres munn, men dersom hvis du ved din munn bekjenner at Jesus er Herre, og i ditt hjerte tror at Gud reiser Jesus opp fra de døde, da skal du bli frelst. Og det her har jo jeg forkynt til mine foreldre og til slekta. Og nå er faktisk min tante er frelst, og min mor tok imot Jesus bare for et halvt års tid siden. Oi. Halleluja. Amen. Nå er det bare min pappa som gjenstår, og vi er... Herren er sterkere, så vi går i gang med, vi tror på frelse der, også for han. Kirsti, hvordan kom du til tro? Er det mange i din familie, slekt? Du er jo vokst opp i en liten bygd som heter Sørreisa, og der vokste jeg opp i en kristen familie, en herlig frelst familie, og pappaen min var jo med da og bygde Maranata-tempelet i Sørreisa. Ja. Så jeg fikk vokse opp under Maranata-bevegelsen, og det var jo en veldig fin tid. Ja. Så du kan jo si det sånn kort sagt, når jeg var en 16-17 år, så flyttet jeg hjemmefra og begynte på skole, og
Jeg hadde jo tatt imot Jesus og var brennende for Jesus. Og, men dessverre så kom jeg på avveier fra Jesus og levde i mange, mange år. Og hadde et veldig turbulent liv. Og, men fikk to flotte gutter, Bjørn Viggo og Mikael, og det er jo stor glede. Ja. Og for å si det sånn helt kort, så for 13 år siden så kom han Bjørn Viggo og fortalte det at han hadde tatt imot Jesus gjennom Visjon Norge. Ja. Og så spurte han meg, vil ikke du være med på Østerbo på stevnet? Så tenkte jeg det at ja, hvis det kan være en støtte for han, så skal jeg være med. Ja. Og jeg dro sammen med han, og der fikk jeg en herlig opplevelse med Jesus, en radikal omvendelse. Ja. Og det var ikke min plan det, men Jesus han visste, og han er sterkere enn alt det som er ute i verden. Og, ja. Men det var ikke så enkelt når jeg kom tilbake igjen til Tromsø, til venninnen mine, og det var ikke så enkelt det der, og alkoholen hadde fått et veldig stort grep om livet mitt. Men det var noe som skjedde, altså. Og bare sånn helt kort sagt, altså, så ble det bare minner og minner av å gå ut, og til slutt så heiste jeg virkelig flagg og sa at jeg har hatt en opplevelse med Gud. Ja. Nå er det livet over for meg. Mm. Så etter den gangen så har ikke jeg smakt alkohol, og jeg er helt løst og fri, og så jeg bare takker Jesus for det. Og så jeg fikk komme tilbake til Jesus. Men som 13-åring så døpte jeg meg i Maranata-tempelet i Sørreisa. Og, ja. Men halleluja. Jeg er tilbake igjen, og amen. Gud er på tronen. Og jeg bare tenker om mamma og pappa som har bedt for oss barna gjennom hele vårt liv. Og, så, det nytter å be. Ja, det nytter å be. Så vi alle søsken, vi er på himmelveien. Og, halleluja. Så, ja, så bra. Dere blir med videre selvfølgelig. Vi skal få høre mer fra dere. Men Svein og Miriam, hva skjer? Dette blir en sterk kveld for Israel, en finale kveld. Shalom, dear friends. As we continue to serve the city of Sderot and city of Netivot and pre-border settlements, and our congregational building come to be a real ver house, ver store with different humanitarian supplies. And here, a lot of stuff. For example, the blankets we're bringing today, right now, to the families who are still in city of Sderot. Here is diapers, clothing. And how can you see, this is the heaters. And many of you donated and helped us to buy this expensive stuff. This is our first brochure, and it will be second one. So today about 70 families here in the city of Sderot and city of Netivot will receive these heaters, quality stuff. And it's a big question. Do the winter in Israel is cold? Yes, it is, because we don't have any heating systems in Israel. And when the rains are starting here, it's come to be not nice and come to be cold. So we help families to feel comfortable how we can and provide for them hope, love, and trying to bring relief we can. So thank you for your supporting and staying in Israel. Together with you, we will reach out more people here in pre-border city of Sderot. Shalom. Ой, седьмое число, это было страшное число, я скажу. Мы утром собирались с детьми ехать в лес, в Яд-Мордехай погулять. Ну, из-за школы и всего остального решили дать им подольше поспать. Слава Богу, это нас спасло, мы никуда не поехали, начались обстрелы, после чего началась автоматная стрельба, это было еще страшнее. Мы детей загнали в мамат и просили их сидеть очень тихо, особенно после новостей в телефоне о том, что зашли, какие ужасы творятся, первое видео, страх, паника. Мы 3 дня вообще не покидали квартиру, wow. Вообще не покидали квартиру. Вот. Потом начали открывать потихоньку магазины. То есть молоко, жизненно необходимые как бы продукты. И потихоньку азакоты, как бы... Сирены. Да, сирены, потом чуть поменьше, где-то чуть побольше. Ну, в общем, вот таким вот образом. Главное, что всех убрали, город чистый, это самое главное. Вот. Ваша
ваши девчонки приезжали, радовали наших деток, подарочки привозили. О, дети были очень довольны, потому что сейчас в такое время они особо не порадуешь их. Вот, как бы. Дети должны сидеть дома, потому что нет школ. Да, нету школ, мы занимаемся по Zoom. Нет сада. Нет сада, да, действительно, ничего не работает. Первые дни работал только один магазин, потом открыли аптеки. Такое вот, жизнь важная. Недавно у нас открылся терем, скорая помощь. Вот. И девчонки вообще молодцы, они очень сильно порадовали детей. И вам сейчас спасибо за радиатор, этот батарею. Мы теперь можем спокойно мыть детей вечером, не боясь, потому что сейчас уже намного прохладно и особо не покупаешь. Спасибо, это такое, как бы, это тепло. Спасибо. Это тепло в сейчасшнее время и внимание, и это очень хорошо. Община – город жизни. Большое вам спасибо за помощь, оказываете инвалидам, всем жителям города. Я очень рад получить этот подарок, печку. Надеемся, будем греться хорошо. Спасибо вам большое. Я безмерно благодарна вам, безмерно. И не только вам, и всей этой стране. Мы одни здесь с сыном. Я сын не совсем здоровый, и я уже преклонного возраста. И каждое ваше посещение мне такое, мне так легко становится на сердце. Я не одна в этом доме, не одна я в стране. Большое спасибо. Пусть цветет, расцветает наш Израиль, чтобы вы были здоровы, чтобы ваши детки не знали, что такое война, чтобы это была последняя наша война. Я очень благодарна. Еще раз вам говорю, благодарное и истерзанное материнское сердце мое. Большое-большое спасибо. Большое вам спасибо за вашу помощь, за вашу поддержку, за ваше внимание. Такие трудные минуты, такие трудные времена. Вы заботитесь о нас с большим удовольствием. Я благодарю вас. Будьте счастливы. Всего хорошего. Дай Бог счастья нашим солдатикам, нашим людям. Благополучия, спокойной жизни. С великим удовольствием я вас еще раз благодарю. Спасибо вам, что вы не забываете нас. Большая благодарность. Спасибо вам всем, что помогаете в такое время, когда люди растеряны, не знают, куда бежать. Да, холодно, действительно, надо обогреться как-то. Большое спасибо, что помогаете, что в такую минуту как-то выручаете людей. Дай Бог вам здоровья всем. Da vi tilbake her, og tusen, tusen takk for deres kjærlighet for Israel og for det arbeid som menigheten her i Sidrot utfører, som vi har fått veldig mye kunnskap og kjennskap om i denne innsamlingen. Men jeg sitter fortsatt her med Morten Jol og Kirsti Skrem. Morten, du har fått altså navnet Jol også, som et mellomfornavn. Morten Jol. Og Jol, det betyr jo, det er jo et hebraisk navn, det skrives med Y først. Ja. Herren er Gud. Halleluja. Ja. Hva har det seg at du har fått dette? Ja, for jeg het Morten Jo før. Ja. Morten Jo. Og så ble jeg da angrepet av kreft og havnet på sykehuset midt i koronatida, hvor sykehusene var, alt var lukket ned, og det var umulig å komme inn og, ja, for noen annen enn pasientene. Ja. Og du vet, Paulus fikk et nytt navn, og mange, Peter fikk et nytt navn, og så tenkte jeg som så at mitt liv er jo forandret i Kristus. Jesus har forandret mitt liv så mye, og er en ny skapning. Hvorfor kan ikke mitt navn også være forandret? Fordi at Morten betyr jo ingenting, altså det betyr noe, men ikke innenfor Bibelen, liksom. Nei. Så jeg hadde lyst på jeg tenkte at hvorfor ikke få et navn som jeg kan ære Gud med? Så kom da Herren til meg og sa at ok,
du kan få Jo-L. Mm-hmm. Fordi før jeg tok imot Jesus, så hadde jeg et strid i mitt hjerte. Syndenød og alt det her. Og jeg hadde en stor strid i mitt hjerte om at jeg var jo min egen herre. Hvorfor skulle jeg da gjøre Jesus til herre? Mm. Så dette ble et stridsspørsmål. Og til slutt så vant Jesus. Han ble for sterk for meg, og takk og lov. Så dermed så ble Herren er Gud. Jeg er ikke min egen herre. Og dermed så fikk jeg Joel med Y, O, og så apostrof, E-L. Og det som var problemet på sykehuset, det var at når legene skulle skrive ut et sånt her kort som jeg skulle ha rundt armen, et sånt bånd, så taklet ikke datamaskinene å skrive Y-O apostrof E-L. Så det ble kråketegn i stedet for. Slik at alle sykepleierne spurte jo meg da, hva er det som står der etter Morten? Hva står der? Mm. Så sier jeg, ja, på en måte takk Gud for at du spør. Det står Joel, og det betyr Herren er Gud. Og ja, dermed så fikk jeg da evangelisere til et uttal med leger og sykepleiere. Og faktisk bare for 2 dager siden så var det en... jeg var på jobb, og så kom det en kunde. Så sier kunden til meg at... for at jeg har fått Joel, ikke bare som mellomnavn, men som fornavn. Jeg fikk ikke lov til å ha det som mellomnavn, så jeg fikk det som fornavn, som Morten Joel. Så kom en kunde og sier at, du, det Joel, det er ikke norsk det. For du ser jo rimelig norsk ut. Mm. Og så sa jeg bare, halleluja, takk Jesus. Så sier jeg, ja, skal du høre at Joel, det er hebraisk, det betyr Herren er Gud. Og så fikk jeg vitne til det mennesket. Og fikk sådd inn noe. Ja. Så gjennom det navnet så har jeg fått masse bonusvitner, kan du si, om og ære Jesus. For Morten, du fikk jo kreft, ble rammet hardt, og Kirsti sto virkelig i en kamp for deg og mange med hender. Mm. For Kirsti, dette var jo egentlig menneskelig sett dramatisk en periode. Ja, det var det. Da jeg kom til sykehuset, og Morten var innlagt der, han fikk jo, det var jo oppdaget blodpropp. Og når jeg kom på besøk til han, så fortalte han meg det at legen har fortalt at jeg har fått kreft i dag. Da la jeg hodet mitt ned i dyna bare og gråt. Og Morten og han sa bare det at, nei, men det her, Kirsti, skal gå bra. Og jeg ringte hjem til mamma, og jeg gråt og sa det at jeg vil ikke miste mannen min. Og, men halleluja, jeg vil bare sånn si at det jeg gjorde, når netten kom og tankene kom, vet du, jeg bare sto opp i stedet for å tenke og bekymre meg, så sto jeg opp og så gikk og tok Bibelen, og så bare pløyde jeg ned gjennom Salmenes bok. Jeg bare leste og leste og leste. Så det var virkelig stor virkning for meg, altså. Ja. Halleluja. Så Gud har vært med og stått med oss gjennom den kampen, for det var en kamp. Halleluja. For medisinsk sett så skulle du jo miste alt håret også, Morten Jord. Ja, ja. Jeg spurte legen når jeg kom til å miste håret, for det er jo en radikal forandring å gå fra mye hår til ingenting. Men jeg var vant på en måte til å klippe håret, så for meg så gjorde det ikke noe å miste håret. Men Herren kom til meg i en drøm om den natta, og sa til meg det at jeg skulle ikke miste håret. Denne her legen, han fortalte da at etter 3 måneder så fortalte han det at jeg var blitt helbredet uten cellegiftens påvirkning. Men likevel ønsket han at jeg skulle ta cellegift fordi at det kunne komme tilbake, sa han. Og så hadde jo ikke jeg lyst til å ta cellegift da han fortalte det at det var en dødelig gift som kunne potensielt drepe meg. Jeg fikk en drømme fra herrene om at jeg skulle ta den cellegiften. Og grunnen til det var fordi at herren skulle gjennom at håret ikke, jeg skulle ikke miste håret på mitt hode. Og det skulle bli til vitnesbyrd for legene og sykepleierne om at Gud var med meg.
og hvor stor og god Herren er. Da jeg fikk cellegift, så fortalte jeg alle sammen det at Herren, min Gud, har sagt at jeg kommer ikke til å miste håret. Og legene sa det at, jo da, på denne type cellegift så mister du håret på fjerde kur. Og jeg tok jo fjerde kur. Og håret var akkurat samme. Og femte og sjette og sjuende kur. Ja. Så sier han legen til meg at jo, men av og til så kan det godt hende at det tar litt ekstra tid. Så sier jeg til han det at du skal se gjennom at jeg beholder håret gjennom hele cellegiftkuren, så skal du se hvor stor min Herre er. Og at han har makt i det her. Og det skjedde. 12. cellegiftkur kom, og to uker etterpå så kommer seniorlegen bort til meg og sier at Morten Joel, sier han, jeg har vært lege i 23 år på Bodø sykehus og UNN i Tromsø, og nå var han overlege. Og han fortalte meg at det er første gangen han har opplevd at en pasient har full hårvekst etter 12 cellegifter. Ja. Og da sa jeg bare det til han det at du ser det, Markus 16, vers 16-17, disse tegn skal følge de som tror på meg, sier Jesus. I mitt navn, om de drikker dødelig gift, skal det slettes ikke skade dem. Og det løftet slo inn og satt virkelig at jeg gikk fra kraft til kraft, som skriften sier. Amen. Så, og vi hadde en fin menighet som backa oss opp hele tida. Kom med kunnskapsord fra Herren, det at jeg skal ikke dø, jeg skal leve. Og kom også til Kirsti med kunnskapsord, som virkelig holdt oss oppe i en veldig dramatisk tid. Amen. Ja, det er sterkt. Ja. Vi har jo vært inne på det med frelse, og neste gang vi kommer inn, så skal du, Morten Joel, får lov å si litt om det å komme til tro, dele noen skriftsteder, og så vil Kirsti og jeg være med i din bønn, sammen med de som i kveld sitter på valget. Så nå må dere, og nå må du bare forberede deg på frelsesbønn. Det er det viktigste valget vi tar i livet. Ja, det er det viktigste. Og du må ikke stritte lenger imot. Lenge nok har du stritta imot. Og tenkt at hvordan skal det gå hvis jeg tar det steget her? Det kommer til å gå veldig bra. Han kommer til å være med deg i det valget du tar. Men først så går vi til Svein og Miriam, om hun har kommet tilbake. Miriam kjørte da Martha til jernbanestasjonen. Kanskje du er der, Miriam, det vet ikke jeg. Men oppdatering får vi. Ja. Jesus, han er veien, sannheten og livet. Og ingen kommer til Guds rike uten å gå gjennom Jesus Kristus. Halleluja. Jeg må si at da jeg satt hjemme i min leilighet og hadde hatt disse her opplevelsene, disse miraklene, og hvor Jesus hadde flere ganger kommet og redda mitt liv på mirakuløs vis, så opplevde jeg at jeg fikk en syndenød i mitt liv. Og jeg opplevde det at når jeg drakk alkohol og gjorde det her verdslige, så opplevde jeg det at jeg fikk en samvittigheten begynte å gnage i meg. Og jeg kjente at jeg begynte å bli dårlig samvittighet. Og jeg kjente meg til slutt som en sånn stor sorg i mitt hjerte. Et stort mørke i mitt hjerte og en tyngde i mitt hjerte som det ble nesten umulig å leve. Og jeg dro til den nærmeste presten jeg kunne finne, og det var jo da i lutherske kirka. Og der fikk jeg bare til svar det at, for at jeg fortalte han det at du, jeg har lyst til å bli frelst, jeg har lyst til å finne Jesus. Hvordan finner jeg Jesus? Men jeg fikk ikke den rettledningen som jeg trengte.
Jeg dro hjem, og heldigvis var jo da Visjon Norge på TV-en. Og jeg fant Visjon Norge, og der ble det sagt ut flere anledninger over flere dager hvordan jeg skulle finne Jesus. Og gjennom det budskapet som dere her på Visjon Norge sprer hver eneste dag, så fant jeg ut at Romerbrevet, kapittel 10, vers 9, den sier: «For dersom hvis du ved din munn bekjenner Jesus som Herre, og i ditt hjerte tror at Gud reiste Jesus opp fra de døde, da skal du bli frelst. For ved hjertet så tror vi oss til rettferdighet, og ved munnen så bekjenner vi oss frelst.» Amen. Og i Johannes evangeliet, kapittel 1, vers 12, så står det at «For alle som tok imot han, ga han retten til å bli Guds barn, de som tror.» Og jeg hadde begynt å lese i Bibelen og fikk vite det at Jesus står utenfor hjertedøren og banker på. Han vil komme inn i ditt liv. Han vil fornye det. Han vil gjøre det om til en ny skapning. Jesus, han ser din sorg. Jesus ser din elendighet. Han ser ditt strev. Han ser at du er søken. Jesus, han er her for deg. Og kjære venn, du som ser på, og som har kjent lenge i ditt hjerte at det er noe som drar deg inn mot Bibelens Jesus. Du kjenner det at du må ha tilgivelse. Du må ha noe som kan ta bort byrdene dine, som kan lette deg. Og jeg hadde selv et stort mørke i meg. Og da jeg tok imot Jesus, så ble den byrden tatt bort av Jesus Kristus. Så, kjære venn, du som ser på, Jesus er svaret. Han har, for over 2000 år siden, så gikk Jesus fra tronsalen i himmelen ned til denne jord for å gi sitt liv for dine synder, for de byrdene som er kommet over ditt liv. Fordi at det er konsekvenser som rammer oss mennesker gjennom det livet vi lever. Og dessverre er det sånn at Satan er denne verdens Gud. Og det er ingenting som kunne gi menneskene frelse uten at Gud selv i sin store kjærlighet kom til vår jord, gikk på et kors og lot seg bli korsfestet. Han tok straffen Jesus på seg, og han tenkte på det der han hang på korset. Amen. Og her og nå i dag, så står det skrevet i skriften at vi er alle syndere. Det finnes ikke et eneste menneske på jord som ikke har syndet. Så vi står alle i samme båt. Men skriften sier at dersom du tror at Jesus Kristus er Guds sønn, dersom du tror at han ble korsfestet for dine synder, dersom du tror at han ga sitt liv for deg og stod opp fra de døde, og du bekjenner det ved din munn, så vil du få den hellige ånd i dag. Amen. Du vil bli født på ny i dag. Og du vil få Jesus som Herre og frelser i ditt liv. Og du blir en helt ny skapning. Og du får en garanti på det. Du får den hellige ånd. Og den hellige ånd blir din lærer, som lærer deg opp og som gjør deg mer og mer lik Jesus Kristus. Sånn at du begynner plutselig å få lysten til å tilgi all bitterhet som du kanskje går og bærer på gjennom en familie, sorg eller fars sorg eller hva det måtte være som har brakt sorg i ditt liv, så vil Jesus, han vil slette den. Så Amen. Hvis du ber etter meg nå, så skal jeg hjelpe deg, lede deg til Kristus, slik jeg selv gjennom Visjon Norge ble ledet til Jesus Kristus. Og jeg må si det at jeg har
etter at Jesus frelste meg, så etter en stund så slapp alkoholen taket. Etter en stund så slapp porno taket. Etter en stund så slapp beinskap taket. Så Jesus, han kommer inn, han gjør alle ting ny. Og det er så verdt, så Amen. Mye verdt å ta imot Jesus. Og du kommer aldri til å angre. Og så får du et evig liv sammen med Jesus, og ditt navn blir skrevet opp i livets bok. Halleluja. Så du går ikke over til dommen og vreden som skal komme over verden i trengselstida. Amen. Men du kommer over til Jesus og livet, og du får en salighet Halleluja. I Jesus som ikke kan nesten beskrives i ord. Så du kan be etter meg nå. Kjære Jesus. Kjære Jesus. Jeg takker deg for at du har gitt ditt liv for meg. Jeg takker deg fordi du har gitt mitt liv for meg. Jesus, jeg er en synder. Jesus, jeg er en synder. Tilgi meg i dag for alle mine synder. Tilgi meg i dag for alle mine synder. Jesus, jeg inviterer deg inn i mitt hjerte. Jesus, jeg inviterer deg inn i mitt hjerte. Jeg tror at du er Guds sønn. Jeg tror at du er Guds sønn. Jeg tror at du ble korsfesta for mine synder. Jeg tror at du ble korsfesta for mine synder. Jeg tror at du oppsto fra de døde. Jeg tror at du oppsto fra de døde. Og at du en dag skal komme og hente oss til himmelen. At du en dag skal komme og hente oss til himmelen. Herre, jeg har kommet til å tro på deg. Herre, jeg har kommet til å tro på deg. Og i dag så inviterer jeg deg inn i mitt hjerte. Og i dag så inviterer jeg meg deg inn i mitt hjerte. Og la meg bli født på ny, som Skriften sier. Og la meg bli født på ny, som Skriften sier. Og la meg få et nytt hjerte. Og la meg få et nytt hjerte. Og jeg takker deg, Jesus. Og jeg takker deg, Jesus. For at du nå gir meg et nytt hjerte. For at du nå gir meg et nytt hjerte. Og en ny ånd. Og en ny ånd. Og jeg takker deg, Jesus. Og jeg takker deg, Jesus. For at i dag så blir navnet mitt skrevet i livets bok. For at i dag blir navnet mitt skrevet i livets bok. Og jeg takker deg, Jesus, at jeg nå er på vei til himmelen. Og jeg takker deg, Jesus, at jeg nå kommer til himmelen. Jeg priser deg, Jesus, og takk for at jeg får fra denne dag av så skal jeg leve sammen med deg. Jeg priser deg, Jesus, at jeg fra denne dag skal leve sammen med deg. Jesu Kristi navn. Jesu Kristi navn. Halleluja. Halleluja. Amen. Amen. Halleluja. Amen. Amen. Ja, men dette var jo herlig. Det du delte først, Morten, og Guds ord og bønnen vi fikk være med på, Kirsti, sammen med alle dere som følger sendingen, som kanskje var med på denne bønnen nå, selv om du er en kristen, men du var med sammen med de andre. Og du som ba for første gang, Gud velsigne deg. Gratulerer. Ta kontakt med en menighet, eller forhåpentligvis kristne du kjenner. Om ikke, så skal du ringe hit til TV Visjon Norge. Så vil vi sende deg en frelsespakke. Ring gjerne inn allerede i kveld. Så vi kan Vi går jo ikke på lufta hvem du er, men vi går på lufta med at det var noen som tok imot Jesus i kveld. Gratulerer! Halleluja! Vi kommer tilbake igjen her. Jeg skal fortsatt ha Kirsti og Morten Jol med i studio her, iallfall en bølg til, og da skal vi snakke om menigheten Ebeneser, Frie evangeliske forsamling i Tromsdalen. Hva dere står på med der, Kirsti og Morten Jol. Men Svein, vi er inne i den siste timen av denne finalekvelden, og vi har jo passert målet, men det gjør jo ikke noe om det går over. Welcome to City of Nittywood, friends. This is the one pre-border cities as the road. This city located in distance of 6-8 kilometers from Gaza. And this city have not a lot of bomb shelters as in this quarter. Look with me. Here is about 10, maybe 12 houses. And all these houses have only one small bomb shelter. They have 20-30 seconds. You can imagine what is big panic at the time of the siren those people have. Нету бомбоубежищ, нету ничего, сижу здесь на улице. Смотрю, как летят ракеты. С какой надеждой? С надеждой, что Бог поможет, что пронесёт.
чтобы все останутся живы, здоровы. Единственная надежда, чтобы этих детей выпустили только. И чтобы солдатики вернулись домой живые и здоровые. So we came here just to support people because government not evacuate this city and people still stay here. So we come to help, support, pray for people, encourage them. Спасибо, ребята, что не забываете, что у вас есть внимание для уделения нам внимания. Будьте только здоровы, мы вам очень благодарны. Guys, this is the very building, a home. Where few days ago the rocket in the city of Netivot exploded and the family of the three generations were killed. A fire came up and all this area been in the fire. Praise God, those people are okay. So city of Netivot is also pre-border city, has no bomb shelters. Here is no bomb shelters, many old buildings and people not been evacuated. They still sit at homes. So please pray for the city of Netivot. Stay with Israel. Amen. Ja, det er så fantastisk å se det store hjertet det er for Israel. Og vi har jo Israel som en av søylene også her på TV Visjon Norge. Men jeg sitter fortsatt med Kirsti og Morten Joel Skren, og Kirsti, dere er pastorpar i Ebenezer, Tromsdalen. Ja. Ellers så jobber jo du som hjemmesykepleier, ja. Spesielt mot demenspersoner. Ja. Ja. Og du, Morten, du jobber i et busselskap og kjører minibuss. Mm. Så dere treffer mennesker hele tiden. Ja, vi gjør det. Og det må jo være litt herlig som pastorpar, og også være ute blant folk som vanligvis ikke går i kirke og menighet. Ja da, det er det. Men det er jo klart, altså, i jobben så er man jo ganske låst også. Men jeg bruker å si det at den måten du er på overfor dine kollegaer, overfor de som du besøker hjemme, det har veldig mye å si det. Ja. For plutselig en dag så kanskje kommer det at hun gjorde det sånn. Det var så fint. Ja. Så kan jeg si, ja, men det er for at Jesus bor med troen i mitt hjerte. Ja. Så det er veldig fint. Ja. Fin jobb. Jeg er glad i å jobbe med mennesker. Ja. Ja, det er jo et tema for seg selv, det med demens i den tiden vi lever i. Ja. Og i den kommunen vi er i nå, Drammen. Så er det ca. 2000 som har diagnosen demens av en eller annen styrke. Ja. Og sikkert mennesker, pårørende, som følger sendingen i kveld også. Mm. Og det er mange som trenger styrke, mange ektefeller som står ved siden av en som har fått demens, ikke sant? Mm. Men Herren er hos dem. Ja. Amen. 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 Ja. Men vi må tilbake til menigheten i Ebenezer i Tromsdalen. Hva er det viktigste dere holder på med, Kirsti? Ja, først må jeg få lov å si at menigheten i Ebenezer er jo en veldig fin menighet. Det er ja. En bønnemenighet, og når vi har bønnemøtene, det har vi hver onsdag 17:30. Mm. Da er det så godt oppmøte, og folk har virkelig sett det her at det nytter å be, og vi har fått så mange bønnesvar, og vi opplever bare det at Gud stadfester sitt ord med tegn og under, og så det er bare så fantastisk. Ja. Og menigheten er jo også veldig, kan jeg si, veldig trofast mot oss, løfter oss opp i bønn. Amen. Vi hadde jo da en veldig vanskelig situasjon her rett før jul, og der vi ble utsatt for veldig stygg baktaling og urettferdighet, men menigheten, ut av folk som da gikk i menigheten, men menighetens medlemmer, de trofaste, de bar oss på sine armer, bønnevinger. Så jeg vil bare si til menigheter og pastorer der ute, ledere, altså stå bare på. Om det kommer kamp, så bare gå på i Jesu navn, for det skal gå til seier. Amen. Og så er det jo det at Gud, han er med. Ja.
Så han bare bærer saken for deg. Ja, for i et menighetsliv så kan det jo skje, og mye som kan skje. Ja. Og vi er mennesker, ikke sant? Ja. Paulus skriver til korinterne der, og kommer der i det korinterbrevet, blir jo dette tatt spesielt fram. Ja. Det at vi har et kjød. Ja. Men hva betyr bønn i forhold til å på en måte vinne seier over kjødet da? Ja. Over det som går på at vi tenker som tenker etter det naturlige og ikke det nye mennesket. Mm. Det er helt sikkert det. Så kommer jeg inn og bryter av midt i sendingene, for her er det så store nyheter etter frelsesbønner, at det må rett ut på lufta. Ja, så bra da, Svein. Halleluja. Ja, halleluja. Så bra. Halleluja. Og dette er mye viktigere enn det vi for så vidt snakket om akkurat nå, da. Ja. For her er det en fra Thomasfjord, og en fra Tromsø, som har ringt inn og vært med og bedt frelsesbønn. Halleluja. Amen. Gratulerer til dere. Og dere vil få tilsendt en frelsespakke. Og ring fortsatt inn. Det er god tid her. Ta kontakt med noen som du vet er en kristen, så du kan bli tatt hånd om, vet du. Ja. Det er en seier. Så vi bare priser deg, Herre, for disse to personene her. Det var en mann og en dame. Halleluja. Jesus, vi priser deg. Ta vare på dem, du. Vi lover deg, Gud, allmektige Far. Led dem, du. I Jesu Kristi navn. Amen. Vi priser deg, Jesus. Og en, 67 år. Og en annen, 56 år. Begge to er fra Tromsø. Tenk på det da. Fra Thomasfjord. Ja, det er flott. Ja. Så her får dere stadfestet av kallet deres. Du var inne på den kampen dere hadde stått i her i høst. Ja. Men Gud er god, og vi står på Jesu navn, og vi røyser oss opp, og vi går så sterkt som vi er. Så, det var det jeg prøvde å ville si i stedet. At bønn forandrer alt. Mm. Hvis det er problemer i et menighetsliv. Ja. At alle er villige til å gå sammen i bønn. Ja. Og be igjennom. Ja. For da blir store problemer til ingenting. Morten. Amen. Det er sant, ja. Jeg må si at det kom tårer nå når de ble frelst. Halleluja. Ære være Jesus også. Ja. Og gratulerer. Du er min bror. Bror og søster, amen. Halleluja, ære være Jesus. Og velkommen til menigheten Ebenezer i Tromsø. Ja. Bare kom innom der, halleluja. Vi skal ta varmt imot dere. Ja, så amen. Fint da. Ja. Det jeg må si, når det gjelder bønn, det er så godt, vet du. Han som er universets herre, han har en så enorm kjærlighet og makt. Og kjærligheten er mye større enn hat og alt sånt. Ja. Og når vi kommer til Herren i bønn, og han elsker når vi ber. Han som har skapt øre, skal ikke han lytte til barnas bønnerop. Ja. Så han lytter når vi roper, og hans øyne farer over den hele jord, for kraftig å støtte dem som helhjertet står med ham. Amen. Og det gjør vi når vi er i bønn til Herren. Så bønnemøte i Ebenezer, det er det viktigste møtet. Ja, det er veldig, veldig fint. Men menighetsmøtene, eller vekkelsesmøtene på søndagene klokka 5, det er også veldig fint, og det er frihet i ånden, og så det er veldig bra. Og der kan alle få lov å være med, og alle få lov til å vitne om Jesus, og ingen behøver å sitte bare der i benken og ikke føle at de får bli brukt. Av Gud. Nei. Men de får komme frem og vitne, og de får komme frem og synge, og de som vil være med og spille gitar, de får lov å være med på det, eller andre instrument. Så, Også blokkfløyte. Ja, så det er bruk for alle, og innenfor Guds rike. Og det er ikke snakk om at noen må være så bra og så flink, men bare hjertet er med, så det er det Gud ser etter. Så det er veldig fint.
Men det går an å komme på møte uten å måtte si noe også. Ja, da, det gjør det. Du kan sitte helt på bakerste rekka, og du kan bare sitte der og bare høre, og ingen blir hverken presset til noe eller noe som helst. Neida, du kan få sitte der og bare ta imot, og bare få lov å se og kjenne hvordan det er. Ja. Så det er veldig viktig, veldig viktig. Hvor lenge har dere stått som pastorfolk der? Vi var litt inne på det tidligere. Ja, vi er faktisk februar i år, så det er nøyaktig 10 år. Ja. Stemmer. Februar nå som ligger bak oss. Ja. Så gratulerer altså. Ja. Tenk dere å ha stått der i 10 år som pastorfolk. Amen. Ja. Og Herren trenger dere i Tromsø, vet du. Ja. Amen. Det er... Og disse to her, det er, som nettopp kommer fra Troms. Den ene fra Tromsø, Tomasfjord, hva du sa? Jeg tror det var Tomasfjord. Hvor ligger det hen da? Det ligger ikke så langt ifra Ebenezer. Nei, tenk på. Halvannen kilometer, kanskje. Ja. Det er vitnesbyrd på tjenesten. Og det som er så fint også, for vi har jo kjøretjeneste i menigheten vår, at vi har våre som henter og bringer. Og, og vi har jo også gjort det sånn at det er noe sånn som menigheten betaler, og det er ikke noen at noen må tenke, har jeg råd til å ta den turen? Nei, de blir hentet og betaler ingenting for det. Så. Men kan de da finne navnet deres når du går inn på nettet på gule sider eller 1881 da? Ja, det finne kan telefonnummeret gjøre. Deres? Det, det er ikke skjulte nummer dere har? Nei da, det åpner. Det er menigheten Ebenezer. Ja, går på menigheten Ebenezer. Det kan jeg gå på, eller Morten Joel Skren, eller Kirsti Skren, så kommer hennes nummer, og så kommer det midt opp. Men det står kanskje menigheten Ebenezer når våre navn kommer opp. Ja, nettopp. Ja, men så flott da. Ja, men dette ble jo virkelig vekkelsesmøte på mandagskvelden. Amen. Amen. I Visjon Norge. Ja, det gleder det hjertet vårt veldig, veldig mye. Halleluja. Og det er jo det vi vil ha. Ja, hver dag. Amen. Hver dag. Jeg må bare også si at jeg skulle ønske at menigheten vår kunne være åpen hver eneste dag også. Hadde vi hatt mulighet til det, så hadde vi hatt den åpen 24-7 også. Ja. Ja, dere har kommet helt fra Tromsø ned til via Oslo, nå i Mjøndalen og vært her sammen med oss. Og det er så flott. Og så må dere hilse menigheten der oppe. Ja, det skal vi gjøre. Gud velsigne dere i den tjenesten dere står i for byen deres. Det er jo bare en bro som binder Tromsdalen og Tromsø. Eller som skiller, mener jeg, men som binder, først og fremst, bydelen sammen med byen. Ja, da. Så vi skal bare be til Herren om at han skal skyve folk over der, over til Tromsdalen fra byen. Ja. Skyver. Skal flytte av dit? Nei. Nei, altså, nei da. De skal komme og besøke dere. Ja, de skal komme og besøke oss. Bli dratt av Herren. Amen. Ja. Amen. Kirsti, kan ikke du be en bønn fra hjertet ditt nå bare. Be ut en bønn nå imot slutten her. Ja, vi takker deg, Jesus. Vi bare priser deg, Jesus. Takk for det at du, Herre, du er på tron. Halleluja. Og du, Herre Jesus, du, når noen roper på deg, Herre, så er ikke du sen om å komme der og omslutte med din kjærlighet, Herre. Vi bare takker og priser deg, Jesus, fordi at du, Herre Far, du er der. Din dør er åpen, Jesus. Og vi bare takker deg, Herre Jesus, fordi at du, Jesus, vi venter på ditt komme, Jesus. Og vi venter på deg, Herre Jesus, at vi en dag skal få lov å komme hjem til deg, Herre. Vi bare takker deg, Jesus, og skal du bare velsigne hver og en. Og du kjenner til den enkeltes hjerte som sitter der ute, som opplever sorg, fortvilelse, nød, som har et eller annet i sitt liv som er vanskelig. Takk, Jesus, fordi at du kommer der og omslutter med din kjærlighet. Jeg bare priser og takker deg, Jesus. I Jesu navn. Amen. Amen, amen. Det var så flott å ha dere med oss her, og velkommen tilbake til studio direkte, og til studio vårt her i Mjøndalen.
Ja, takk for det. Fint er det også å ha dere på video når vi også har mulighet. Det er jo litt sånn enklere mulighet. Mm. Men det er mye sterkt som har skjedd i kveld. Mange har vært med og så inn for å hjelpe jødene som bor ved Gaza-stripet. Sidrot spesielt, og menigheten der som står i dette hjelpearbeidet. Og det har vært viktig. Og vi er snart i mål for denne innsamlingen. Og du kan fortsatt være med. Men det viktigste som har skjedd i kveld, det er allikevel at det er mennesker som har vært med å be frelsesbønn. Ja. Halleluja. Og det er sikkert flere enn det som vi har fått vite. Og det som er uansett viktig, selv om ikke du har ringt inn hit, det er at du bekjenner dem til noen. Ja. At jeg har tatt imot Jesus. Jeg har sagt ja til Jesus i mitt hjerte. For det er en styrke, ikke sant, Kirsti? Ja. Kjempeviktig. Dere er mine vitner, sier Herren. Ja. Og det er veldig viktig å gi Jesus ære med sitt liv. Ja. Og du som har tatt imot Jesus, fortell det til noen. Fortell dem at du har tatt imot Jesus i ditt hjerte. Du er frelst. Du er på vei til himmelen. Halleluja. Det bringer rik velsignelse og ære til Herren når du sier det ut. Ja. Vi har jo fire søyler her på Visjon Norge, ikke sant? Det viktigste det er jo det med frelse. Så er det Israel. Så er det nødhjelp, som vi også har vært opptatt med i kveld og disse dagene som har gått. Og så er det helbredelse. Helbredelse, det kan vi frimodig be om. Du har opplevd det, Morten Jol, og mange med deg. Opplevd Guds kraft. Og det er klart mennesker som sliter med helsa si, som har smerter i kroppen, og som kanskje ikke får ordentlig søvn. Det er klart at de roper om legedom, og du gjør det sikkert. Det forstår vi. Men det viktigste er å bli frelst. Men uansett så er det godt å kjenne det at en kan bli fri fra sykdom og smerte. Så nå ber vi deg også, Herre, for alle som følger sendingen i kveld, som sliter med sykdom i kroppen sin, psykisk, fysisk. Herre, må du være der nå. La mennesker i kveld, akkurat under denne sendingen, akkurat nå, få kjenne at du berører dem. Din salvelse, din kraft og din legedom kommer til dem. Jesus, ta bort smerte. Ta bort plager. Det ber vi deg om at du gjør akkurat nå. Ja, i Jesu Kristi navn. Amen. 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 Enda en gang, takk for at dere kom. Tusen takk. Det blir en festreise tilbake til Tromsø og Tromsdalen. Ja, det blir det, absolutt. Og mye å glede seg over. Amen. Og så kommer dere til Ebenezer, vet du, dere som har bedt frelsesbønn her, og flere med dere, og besøke menigheten der ute i Tromsdalen. Takk for i kveld, i forhold til vi som har vært i studio her, men den siste snøve halvtimen, den tar Svein og Miriam seg av, og så blir det en herlig avslutning, finale kveld, på denne innsamlingen for Israel. Shalom, dear friends, and Chag Hanukkah Sameach. Happy Feast of Hanukkah. As war in Israel is still there, and we are continue to come to City of Sderot as every week to serve the people who stick there in their apartments and their homes. So, and we bring food and different stuff. And today, because of the Feast of Hanukkah, we're preparing to bring to the children who still in the City of Sderot a lot of stuff. It's gifts and some also supermarket vouchers for the families. They may will get out to some shops and will buy some products for themselves. And also the blankets is there in these boxes. So because this is the winter,
and thank each of you for your prayers, staying with Israel, taking a part in City of Life ministry. With your help, we able really bring difference to Israel during this time of war. So God bless you. Shalom. Спасибо большое ваше общение, что нас не забыли, моих детей. Очень рады, спасибо большое за подарки, очень приятно. Мы живем в городе Сдероте, сейчас у нас война, но все будет хорошо. Вот дети, мы тут одни, вернулись недавно, приехали. И вот очень рады, вы сделали нам большую радость. Мы... Спасибо большое вам. И дети обрадовались за подарки. Ханука со мной.